Hei, jeg Johan Brand. Jeg gründer I Kahoot, og jeg kommer til Amesto Beyond. Jeg kommer til å snakke om entreprenørskap, lek, teknologiforståelse, atferd, og kanskje litt av den crazinessen man trenger for å bygge et selskap I den verden vi lever I nå. Og så kanskje dere får høre om hva det her for noe.